Opplesing er tillatt å bruke på nasjonale prøver for elever som har dysleksi eller andre betydelige og vedvarende lesevansker. Dette gjelder nasjonale prøver i både regning, lesing og engelsk. I denne videoen viser jeg hvordan Lingdys på en PC kan brukes for å få teksten opplest i de nasjonale prøvene. Jeg tar utgangspunkt i eksempelprøven Utdanningsdirektoratet har lagt ut på sine hjemmesider. Dette kan avvike fra den faktiske nasjonale prøven, men det de her jeg har tilgjengelig. Her er jeg inne på nasjonale prøver i lesing for 8. og 9. trinn. For å få teksten opplest kan jeg bruke Lingdys på to måter. Den første måten er at vi kan markere teksten jeg ønsker å lytte på, og så trykker jeg på play i Lingdys. Tekstene nedenfor er skrevet med noen måneders mellomrom. Den første teksten sto på trykk i Aftenposten Junior i januar 2016. Da fikk jeg teksten opplest. Her kan jeg også få opplest de ulike svaralternativene her på høyre side. Jeg markerer og trykker på play. Innbyggerne på New Zealand fikk sende inn forslag til nytt flagg. Videre i denne prøven så kan det være tekst som er vanskelig eller umulig å markere. For eksempel teksten på det bildet her. Her kan jeg ikke markere teksten. Det jeg da gjør er å trykke på scan-knappen. Og så trykker jeg på scan fra skjerm. Så lager jeg en hvit boks rundt teksten jeg ønsker å lytte på. Og så slipper jeg. Kan bli New Zealands nye flagg. Så nå fikk jeg teksten opplest. Her har jeg funnet frem nasjonale prøver i engelsk for 8. og 9. trinn. Hvis teksten er på engelsk, så må man endre språk i Lingdys. Jeg trykker da på flagget, og så velger jeg engelsk. Jeg kan da markere teksten jeg ønsker å lytte på, og så trykker jeg på play. Paul is looking forward to the weekend. His sheepdog, Trish, is going to compete in a field trial with... Nå valgte jeg å stoppe opplesingen, men nå så vi at jeg fikk teksten opplest. Det samme er det også med tekst som jeg ikke kan markere. Her får jeg ikke til å markere teksten. Jeg trykker da på scanne-knappen, og så scan fra skjerm. Så lager jeg en hvit boks rundt teksten jeg ønsker å lytte på, og så slipper jeg. Antonio Meucci invented the telephone in Italy in 1834 and perfected it by 1871. Da ser vi at denne teksten også ble opplest på engelsk. På både norsk og engelsk er det mulig å endre både lesehastighet og stemme. Dette gjør man ved å trykke på pila under play. For å oppsummere så har vi nå sett at det er to måter Lingdys kan brukes for å få opplest tekst. Jeg kan enten markere teksten og trykke på play, eller så kan jeg bruke knappen scan fra skjerm.